Om 10 år så tror jeg UH-sektoren for lengst har tatt de digitale mulighetene og trykket det i sine bryst. Fordi det åpenbart så mange fordeler med å utnytte digital teknologi til undervisningsleveranser og støtte for læring for våre studenter. Vi skal bruke teknologi for å skape mer variasjon, for å koble studenter sammen, for å koble oss opp mot eksperter i utlandet, for å samarbeide på nye måter, for å ha effektive veiledningsformer. Vi skal bruke teknologi for å vurdere på nye måter, sånn at vi kan på en måte måle studentenes kompetanse bredere. Det beste teknologien kan gjøre for studentene våre og for lærerne våre, det er fleksibiliteten som de digitale mediene gir oss. Da, til at studentene kan lære når de vil. Jeg er jo veldig opptatt av det her med akademisk danning, og at liksom du skal på en måte, en ting er liksom at du kan være så belest du bare vil, men hvis du ikke kan omsette det, hvis ikke du kan oppøve ditt fagspråk, hvis ikke du kan være en som kan bidra i diskusjoner og være en fagperson med dine egne ståsteder, og så videre, og så videre, så tenker jeg det kan teknologien hjelpe oss til å lage sånne møteplasser og arenaer hvor du kan få diskutert og satt ting i en sammenheng og din fagkunnskapen få satt den i spill. Da tror jeg vi må ha noen gode rollemodeller. Vi må alltid ha noen som går litt foran. Men så må også ledelsen ta på alvor hva som er utfordringene i den endringen. Og så må man skape støtteprosesser og støttetjenester, sånn at den enkelte i organisasjonen som skal endre seg, får rom til det og får kanskje gå litt i sin takt. Men at det finnes en god visjon som alle kan strekke seg etter. For å lykkes med å ta i bruk mer teknologi, så er vi nødt til å ta teknologiangsten som er i sektoren på alvor. Og vi er nødt til å lage sterke kollektiver for å hjelpe folk til å bli gode. Støtteapparatet vi har på BI, det heter Learning Lab, og det er et kompetansesenter og en tjeneste for alle våre faglige. Tjenestene som Learning Lab tilbyr, det er først og fremst helpdesk, som da hjelper de faglige når de har spørsmål. Det er et videoteam som hjelper de faglige å produsere video. Og det er pedagogiske tjenester som hjelper de faglige til å planlegge undervisningen sin og tenke nye vurderingsformer. Hvis vi ønsker å få til endring i akademia som vi er i, så må vi tenke på de utfordringene som de endringene fører til. Hvilke utfordringer den enkelte personen i organisasjonen føler på. Og så må vi jo starte der og begynne å støtte personene ut fra sitt ståsted. Vi må satse på utdanningsledelse, og vi må satse på den kvalitetskjeden som er innenfor høyere utdanning. Vi må lage strukturer og planer som støtter opp under det som skal skje på undervisningsnivået. Vi gjør mye studentundersøkelser for å være sikre på at vi vet hva studentene tenker og hvordan de selv mener de lærer best. Og studentene de er ikke helt klar over at de faktisk er ganske store digitale konsumenter. De tror selv at de ikke jobber digitalt. Men når vi spør dem om hvordan de faktisk jobber, så viser det seg at de bruker mye video i forberedelser til både forelesning og eksamen. Og de setter derfor veldig stor pris på når det kommer da videoer fra våre egne forelesere.